Lars, si ikke slikt! Du gjør meg til latter! Men du er den vakreste jeg vet! Om du så var en eplekart, så skulle jeg spise deg! Jeg mener, Anna, det går ikke en time uten at mine tanker er hos deg. Og jeg kan ei forstå min lykke, mitt hell, for at du ville møte meg her i kveld. Du vet da, Lars, hvordan mitt hjerte også banker. Du og jeg, vi har de samme drømmer og tanker. For når jeg ser på deg, blir jeg underlig ør. Det er som om grunnen bedrer det gjør. Meg svimmel og uvel, jeg får flammende kinn. Som bare sommerbrisen kan kjøle i mitt sinn. Er det storm for deg? Hvis tollbetjenten ideligen skriver tollen med kvasspenn, så blir det snart plent umulig å få gjort noe som helst her i Svelbygen. Jeg har en skute som blitt borte. Jeg har et vrak som i arrest. Jeg skylder penger, så mange penger, så ikke kom noe med toller. Let's selvklart. Straks vi får betalt det siste avdraget, får vi henne frigjort og rett i lisensfart. Jeg er klar over hvem som har hjulpet dem ut av denne knipen, herr Toft. Ja, visst, herr overtollbetjent. Jeg er dem dypt takknemlig. Mene. Tilbakebetale lånet innen 1. september. Men det er jo en umulighet. Det virket ikke slik da de på Død og Liv ville låne pengene. Det gange timen var en fabelaktig skute som ville skuffe inn penger bare hun kom i fart. Jo. Johanne! Johanne, du er en beste! Du er så visst like superb som en rosenbest. Du vil gjort uten deg, Johanne. Johanne, du er den beste. Det mener de fleste. Oppføre deg. Å, Herre Jesus, det jeg må holde.